Så la oss se på noen eksempler med overslagsregning. Her har jeg satt opp denne korte regelen som jeg viste i forrige video. Så ja, det er ikke så god forklaring på hva det her betyr. Så for å vite hva det her betyr, så må du se den videoen før. Så la oss teste en oppgave her. Bruk overslagsregning for å finne ut hvor stort det svaret her, eller hva det her skal være. Vi har pluss her, altså et positivt tall pluss et annet positivt tall. Så vi skal bruke denne regelen her, må runde ett opp og ett ned. Og det spørs jo selvfølgelig litt på hvor mye vi ønsker å runde av. Det er jo flere alternativer her. Og et alternativ kan jo være å runde av til nærmest tier. For eksempel, hvis vi runder denne opp her, 129, runder av til 130. Da, siden vi har pluss, så må vi runde den andre ned til 380. Og da har vi fulgt regelen om å runde av når vi legger sammen. Og da er det lettere å, samtidig så er det lettere å regne ut det her, 130 pluss 380. Så vi får jo, altså 80 pluss 30, det blir jo 90, 100, 110, 110 pluss 100 her, det blir 210, pluss 300, det blir 3, 4, 510. Så vi får 510 her. Vi kunne jo for så vidt ha valgt å runde enda mer, for eksempel runde av til nærmeste 50. Så det kan jo vise det som et alternativ her. Runde til nærmeste 50. La oss runde den her opp. 129. Den nærmeste 50 som vi har fra 129, det er vel 150. Så vi runder den opp. Da må vi runde den andre ned for å følge reglene her. Så 385 nedover til nærmeste 50, det er 350. Og 150 pluss 350, det blir 50 pluss 50 er 100. Pluss 300, det blir 400, pluss 100 igjen, det blir 500. Så vi ser, vi får ikke det samme som her borte, fordi vi runder av mer. Og hvor mye en skal runde av, om en skal runde av til nærmeste 10, eller nærmeste 50, eller kanskje til nærmeste 100, det kommer litt an på oppgaven. Det kommer an på hvor nøyaktig en ønsker å ha svaret. Men la oss se på en annen oppgave. Ja, la meg prøve å beholde de her reglene våre så lenge jeg kan. Vi kan ta en oppgave med minus. 779,4 minus 512,3. Regne et overslag av det her. Så ja, la meg runde til nærmeste tier. Det er kanskje naturlig å gjøre her. Hvis ikke det er noe annet sagt i oppgaven, Så kan vi runde av til nærmeste 10. Det er sikkert greit. Så vi runder, ja, nå må vi huske på hvordan skal vi runde nå. Jo, vi har minus her. Da må vi runde begge opp eller begge ned. Så ja, la meg runde begge opp da. 779,4. Runder opp til 780. Da får jeg 780 her. Og så minus. Da må jeg runde den også opp. 512,3 opp til nærmeste tier oppover, det blir 520. Og 80 minus 20, det er 60, og 700 minus 500, det er 200, så det blir 260. Ja, vi raser videre. La oss ta en deloppgave, for eksempel. Hva med 365 delt på 25? Nå så må vi bruke regelen her om at vi må runde begge opp eller begge ned. Så, det kan hende at det er lettere å regne ut når vi har rundet begge opp eller når vi har rundet begge ned. Så la oss se, hvis vi runder begge opp, så får vi 370 delt på 30. Ok, men hvis jeg runder begge ned, så får jeg 360 delt på 20.
Jeg føler på meg kanskje at jeg synes det er lettere å regne ut 360 delt på 20 i forhold til 370 delt på 30. Så jeg velger nå å runde begge ned. Så jeg runder begge ned til 360, altså ned til nærmeste 10 for 360 delt på 20. 360 delt på 20, det er vel det samme som 180 delt på 10. Deler begge tallene på 2. Jeg lovte det når jeg deler. Og 180 delt på 10, det er 18. Og nå får vi 18 her som svar. Men det som er verdt å kommentere på denne oppgaven her, det er at vi ser det vi deler på her, det er et ganske lite tall i forhold til det tallet vi skal dele. Så hvis vi hadde rundet begge opp til 370, altså delt på 30, så blir det svaret. Vi kan jo bare sjekke det. Det er veldig fint også å si noe om det. La oss sjekke 365 delt på 25, var det nøyaktig, og sammenligne det med 360 delt på 20 og 370 delt på 30. Og her ser vi det. Altså, det nøyaktige svaret her, det blir egentlig 14,6. Hvis vi hadde rundet begge opp til 370 delt på 30, så hadde vi fått 12,33. Men hvis vi runder begge ned, sånn som vi gjorde her oppe, så får jeg 18. Og vi ser at 18 er mye lenger unna det egentlige ekte svaret enn om vi runder begge opp. Og grunnen til det her er at det tallet vi deler på, det er ganske lite. Og når vi runder ned, så blir det jo enda mindre i forhold til det som vi skal dele. Så det får et mye større utslag når vi tar minus 5 her, fra 25 ned til 20, enn når vi går fra 25 opp til 30, når vi deler. Så det er en sånn en liten ekstra ting som er verdt å tenke på. Hvis vi deler på et ganske lite tall, så vil et overslag av og til føre til at svaret blir veldig unøyaktig i forhold til det egentlige svaret. Men la oss ta en siste oppgave her. En tekstoppgave. Bensin koster 13 kroner og 88 øre per liter. Kåre kjøper 28,2 liter. Hvor mye koster det cirka? Og når det står sånn cirka spørsmål, så betyr det at vi skal bruke overslag. Og ok, det er jo literprisen ganger med antall liter som gir oss prisen på, som man må betale. Så vi prøver, eller vi er interessert i å finne ut av hva er 13,88 ganger med 28,2 liter. Ja, vi skriver riktig her. 28,2 liter. Siden vi bare trenger et cirka svar, så kan vi ta et overslag. Nå skal vi gange her. Så hvordan var det med avrunding? Når vi skal runde av med ganging, altså overslag, så var det vel å runde en opp og en ned. Her står det 13,88. Her er det 28. Det er jo fristende å runde begge opp da. Runde 13 opp til 15, og så runde 28 opp til 30. Men runder vi opp begge tallene her, så får vi et svar som er ganske langt unna det som er riktig da. Så la meg ta og runde av en ned, en opp. Hva skal vi velge? 13 ned, tror. Skal vi ta 13 ned til 10, og 28 opp til 30. Kan jo prøve oss på det. Og så vi runder 13,88 ned til 10, og så runder 28,2 opp til 30. Da får vi 10 ganger 30, som er 300. Og det blir jo cirka riktig det. Men det kunne være gøy også å sjekke et annet svaret, bare for gøy. For eksempel, vi kan runde 13,88. La oss prøve å runde det opp til 15. Skal vi se om vi kan klare å regne ut det da.
Den runder opp til 15, og, men da må vi runde 28,2 ned til 20, vel? Så vi skal runde av til nærmeste 10-er. Så 15 ganger 20. Går det greit? Så 15 ganger 20. Er ikke det det samme som 10 ganger 30 da? Altså hvis jeg dobler 15, så 15 ganger 2, det er 30. Og halverer 20, 20 delt på 2 er 10. Så blir det jo det samme som 30 ganger 10. Så det ble 300 det. Så vi ser her at ja, om en runder den første opp, eller den første ned og den andre opp, eller den første opp og den andre ned, så fikk vi faktisk samme svar. Men samme, eller framgangsmåten kan jeg velge selv, så lenge en runder en opp og en ned, fordi vi ganger. Sånne oppgaver som det her med overslagsregning, det pleier å komme på del 1 på eksamen. Det vil si, del 1 det er uten hjelpemidler, så en har ikke kalkulator når en skal regne ut overslaget. Og det er jo ofte sånn at hvis vi trenger å regne ut et overslag i dagliglivet, så har vi ikke, eller mange har jo selvfølgelig kalkulator på mobilen, men det er jo greit å kunne regne ut et overslag kjapt i huet. Og da, kan en, da er det fint å huske på at hvis vi skal gange sammen tall, så er det å runde den ene opp og den andre ned, og vi er sammen med pluss, men hvis vi skal dele eller trekke fra, så runder vi begge samme vei.